Nå skal jeg vise deg et spill som heter Snowcross. Det baserer seg på snøskutegrenen i X Games. Spillet koster for tiden 29 kroner, men dette kan som sagt forandre seg. Når du åpner applikasjonen eller spillet, så får du opp en litt over et minutt lang film som viser litt av snøskuter fra X Games. Vi skal ikke se hele den nå, for den varer ganske lenge, men den er verdt å se. Kan vi velge race? Ok. Default. Så kan vi nå velge mellom forskjellige baner. Det er litt kronglete å bevege seg mellom banene, men hvis du har fingrene over hele telefonen, så går det greit. Kan velge scooter, du har også en carrier-funksjon. Kan vi ta practice. Du har også en multiplayer-funksjon i dette spillet, noe som kan være veldig morsomt. Vi kjører med å holde den grønne knappen nede, og vi styrer ved å bevege på telefonen. Noe som jeg synes i hvert fall er en veldig fin måte å styre på. Du kan gjøre forskjellige triks ved å trykke på de forskjellige knappene på siden her. Og du kan også gjøre mer avanserte triks som baklengs, salto og så videre. Det er litt vanskelig å styre og prate, men som sagt, måten de har gjort styrefunksjonen på synes jeg er veldig fint lagt opp. Grafikken er også veldig fin til iPhone-spill å være. Og oi sann. Og jeg synes de har gjort en veldig god jobb med denne applikasjonen. Fordi applikasjonen er såpass godt laget og gjennomført, vil jeg faktisk gi den 4 av 5 stjerner. Den når dessverre ikke toppscore, fordi at du vil nok finne noe som er bedre enn dette en gang i fremtiden, men absolutt verdt et kjøp. Veldig godt laget. Jeg heter Christian Skogen, du kan følge meg på Twitter. Der heter jeg Christian Skogen, og du kan også følge i telefonen på Twitter. Ha en fortsatt fin dag.